5, 4, 3, 2, 1, kjør! 100, 6, venstre over, fullt grønn, 250. Opp, stor topp, hold til høyre på hoppet, og bare hold fullt når du kommer bort på deg. Bra stå til. Ikke slipp. Nei. Hold på. Det bra. Trang inn venstre enden. Det går. Du skulle slippe opp litt før, men det går bra. En venstre her også. Ikke snurr I grusen. En høyre. Ball inner. Det var den seieren. Spørs det. Så fint gikk på hoppet.